Familiefarmen. Nå er første sesong av Familiefarmen snart over. Og vi er veldig imponert over alt det dere har fått til. Det er jo bondelaget i Sogn og Fjordane som er jury. Så vi er jo kjempespent på hvem vinner. Og nå så gjenstår det bare å hente premien og overrekke den til vinneren. Så bli med! Ja, da er vi da direkte inne fra SFP, eller utenfor. Her er sol og fint vær, og vi venter på å ta imot premien. Da vil vi gjerne overrekke diplom til den dere velger som vinner av Familiefarmen 2020. Tusen takk for denne fantastiske premien. Nå gleder vi oss skikkelig til å se reaksjonen til vinneren. Hei! Da skal vi kåre en vinner i Familiefarmen 2020. Det har vært veldig mange flotte bidrag, og for juryen i Sogn og Fjordane Bondelag har det her vært en vanskelig jobb å rangere de ulike bidragene. Vi ser at det er mange som har lært masse, og allerede har klare planer for hva vi har lyst til å produsere neste år. Og det gleder oss masse. Noen av dere har drevet med matproduksjon lenge, mens andre er helt ferske matprodusenter. Vinneren av Familiefarmen 2020 er Team Ea! Hurra! Hallo! Hei, hei! Hallo! Hei! Hei! Vi ringer fra Familiefarmen, vi. Men dere skjønner, vi har nyhet, vi. Til dere. Nei, dere skjønner at nå så har bondelaget, der har kommet med en avgjørelse på hvem som har vunnet Familiefarmen i år. Mm. Hvem er det? Og det er dere! Oi, oi, oi! Det var jo veldig kjekt. Gratulerer. Synes du tror det, ja? Det var en veldig fin video dere hadde sendt inn. Her står det at dere har vunnet 10.000 kroner. Har dere noen sånn prosjekt eller noen dere tror dere har lyst til å bruke pengene på da? Det har vi vel ikke tenkt så mye gjennom. Har du noe her som du kjenner på? Gave. Eller gave til? Ja, du skal bruke det på julegave. Ja. Ikke dumt. Ja. Vi har hatt noen hageprosjekt som vi har tenkt på, men det går nok med. Mm. Ja. Det er bra. Det blir veldig kult. Vi kan sagt tusen takk. Tusen takk. Det var veldig kjekt at dere var med på Familiefarmen i år i hvert fall. Ja. Da må vi få skryte av dere at det var et veldig kult initiativ og et tøft prosjekt. Det var veldig kjekt å være med på. Og veldig både kult tema og måten dere gjennomførte det på var kanonbra. Så gøy å høre. Tusen takk. Mm. Kanskje blir det en sesong 2 da? Ja. Vi får se da. Absolutt, absolutt. Vi er fortsatt i sesong. Vi heiste salatgrønnsaker hver eneste dag, så vi er mye å ete. Bare lyst til å si, gratulere og veldig godt jobba. Alle sammen. Tusen takk. Hei sånn. Ha det bra! Vi som sitter i juryen, vi har også blitt inspirert av alle de fine filmene, og vi er imponert over alt dere har klart å få til på svært enkle hjelpemidler og på små areal. Så tusen takk til alle store og små for flotte bidrag. Og med den premien her, så viser det i hvert fall at vi i lag har kraft til å påvirke fremtiden. Gratulerer så masse til vinneren, og tusen takk for i år! Misjon, deja un impacto, somos impacto. Un mundo sostenible, siempre es posible, si tú decides. Quédate en casa, en granja familiar. Familia Farmen.